God morgen. Nå klokka 06.56. Jeg har vært opp en times tid. Ola kom over akkurat nå. Og nå får vi besøk. Morfar kommer. Så kommer det en kar fra Morten, som skal være med oss i dag på rett og slett gjøre en liten test på kroppen min. Så da er jeg stille ved mannstert her i dag. Vi skal ut på rulleskjemmela, kjøre økt. Og der skal vi rett og slett bare gå på rulleski. Og så skal vi få noen svar etter hvert. De svarene får ikke akkurat, dessverre. Men jeg får dem forhåpentligvis om ikke så alt for lang tid. Så dere får i hvert fall være med og se hva vi skal gjøre, eller hva vi driver med. Og så får vi bare ta ting derfra. Men ja, det er tidlig på morgenen. Ola er trøtt på kamera. Ser det på han. Han er supertrøtt. Det er jeg også. Og det er lov. Men det blir fint. Nå skal vi i hvert fall ut på rulleskjemmela om... Ja, det er fortsatt en og en halv time etter vi skal starte økta. Så det er sånn det. Men det blir bra. Hallo. Morgen. Velkommen til en ny dag. Nå er det... Klokka er 7:50. Og... Ja, 7:45. Vi skulle kjørt før vi skulle kjørt nå. Jeg har trent. Nå skal vi hoppe i bilen. Vi skal ture til Orkanger. Som det er noe spennende som skjer. Og så... Er det bare å følge med. Jeg tror det blir en artig dag. Det blir en slitsom dag. Men det blir en artig dag. Så må vi hoppe i bilen da. Eneste som jeg må gjøre før vi turer og går her, det er at jeg er nødt til å ta et golfbag igjen. Den sesongen er ferdig nå. Jeg spurte Pernille i går kveld, kan du sette bilen på lading? Bør du legge det? For du har brukt bilen i går kveld. Så står jeg på morges, så går jeg ut og så ser jeg, ja, har jeg satt bilen på lading da? Det har jeg jo selvfølgelig ikke. Men flaks for oss, trenger ikke vi så mye strøm, og den lader fort opp. Så jeg hadde ladet den en time nå. Og det skal være nok det. Da kommer vi oss tur etter rullganger og null problem. Golf oss! Nå, det som jeg tenkte jeg skulle fortelle dere da, det er jo at i dag så skal vi ut på rullganger. Det kommer, jeg vet ikke hvor mange medier som kommer, men det er vel sikkert de fleste mediene i Norge er vel på plass da. Vi skal ha mediedag, pressekonferanse. Vi skal lansere en ny samarbeidspartner, som er Norsk Kylling. Så det blir stas. I tillegg så skal vi prate litt om alt mulig annet også, som jeg regner med media har spørsmål om. Men tenker jeg at det skal bli fint det. Uansett, Norsk Kylling blir knallartig. Jeg er glad at dere kan være med for å vise dere litt. Vi har jo en time eller to der før media kommer, så jeg tenkte jeg skulle vise dere litt. Jeg var så heldig for å være der på fredag, så nå er deres tur. Så det er dagens plan, egentlig. Så det blir, vloggen i dag blir egentlig fra en relativt vanlig dag, vil jeg si. Men med litt andre inputs enn bare trening, spising og soving. For det skal vi tilbake til i morgen. Så da blir det på plan. Nå er vi det som kalles 60 meter her. Så jeg har vanskelig for å tro at morfar holder på å skryte at han sprang 60 meter tilbake i tiden på 6,9 eller noe sånt. Jeg tror jeg har sprunget derfra, fra hjørnet bort på her, og hit, på 6,9 nå. Nei. Det er på en brukt 50 sekunder. Nesten burde vært og prøvd. Klart da. Så hvis du ser her nå, her har du et kunstverk da, du som er litt inne i kunst. Så har du liksom, det her er jo kanskje ikke et kunstverk da, det er mer bort på her. Men det går hele veien da, så har de jo liksom et eget kunstverk for hver del av hele verdikjeden deres.
Så det er ganske sånn, det er ganske kul gang. Svær gang. 40, jeg husker ikke, 40 000 kvadrat eller noe sånt. 44. 44 000 kvadrat med det som er her da. Det er svært altså. Ja, det... Gigasvært. Så... Men vi er i gang. Vi koser oss. Nå har vi fått på oss t-skjorta. Jeg har foreslått en sang som Ola skal spille på... Som Ola skal spille på... neste DJ-set nå. Vi kan høre, vi rekker å høre to sekunder av den uten at vi blir tatt for copyright. Så det blir Ola sin neste når han skal stå her og kjøre en chicken techno. Det blir rått. Det blir nesten mer house-musikken din. Fantastisk. Nei, nå skal vi ta heisen opp. Skal vi... Ja, det er bare å henge med. Det blir masse som skjer. Så nå har vi kommet inn til det som kalles visningsgangen. Så her ser det jo produksjonen på den siden. Det er, liksom, det er jo delt litt i to her. Her er jo, det er jo egentlig mest for at folk skal få komme hit og få lære litt mer om hele prosessen. Det er jo en stor verdikjede som jeg snakket om i sted. Og så tror jeg jo Hilde og andre er jo mye flinkere til å ta hele dem som jobber med det. Her er akkurat utsatt inn igjen, men det er klart, det her er jo kanskje det som appellerer mest til meg når vi begynte å diskutere, og at ting er gjort skikkelig. Her har du byttet til en kyllingrase som er sakte voksende, i stedet for en hurtig voksende, som er, har en stor påvirkning på at kyllingen lever et sunnere liv. Så her ser du liksom, ja, her ser du jo svært lokale. Du får se akkurat litt hvis du filmer der nå, så ser du at det ikke er... Det er noen folk som jobber her, de kan ikke ut, de skal jo selvfølgelig ikke filme, men det er svære greier oss her. Bare på grunn av det fabrikken som er bygd her, og det mener jeg det er ganske viktig. Det kan godt høres ut som det her er reklame, men det her er ganske viktig. Bare på fabrikken her, så spares det 3 millioner kyllinger i året. Fordi at de lever et friskt, aktivt liv, og som gir høyere vekt, mindre sykdom og lavere dødelighet. Og 3 millioner er ganske mye da. Vi skal ikke gå gjennom hele gangen i dag, men jeg vil bare vise dere liksom litt av visningsgangen. Nei, nå skal vi opp på Øreskart til pressekonferanse, men det var viktig for meg å vise dere her. På forrige sted så er det egentlig en avtale som handler om enkelt og greit verdier. Det handler om at vi har virkelig funnet en match på hva vi står i. Så nå serverer disse kyllingburger til gjengen. Så det er jo perfekt. Så skal jeg fortsette del 2. Da skal du, Ola, skal hjem. Han skal på et annet oppdrag. Noen må jo lage litt dumt musikken nå. Så nå skal vi bare fullføre her. Og så tror jeg vi bare snakker når jeg snakker litt senere hvis jeg kommer hjem. Her kommer jeg på rullekjemmela. Jeg skal springe på hjem en 1,5 time. Jeg kommer hjem fra Orkanger. Jeg har jo løpemeldet her, men fant ikke at jeg ville springe på den store enn jeg, så jeg tenkte jeg skulle gjøre det litt sånn rolig økt med TV-en i bakgrunnen, så det er fint å se på den. Så det er planen. Spring 1,5 time her, kanskje 2, får se litt hvor lenge hamstringen held. Og så blir det bare å hjem og lage seg middag, ringe og lage seg middag og chille en og legge seg. Så håper dere likte dagen her. Det har vært mye som har skjedd, masse presse, masse styr. Så da ble det ikke å avslutte dagen her, og så får vi bare se hva morgendagen bringer, men dette var i hvert fall videoen for nå, og så lover jeg å komme tilbake om ikke så alt for lenge. Jeg tenker et spørsmål som jeg har er om dere er giret på å se en Q&A. I så fall, så er det bare å fyre løs det i kommentarfeltet og si hva dere syns, om dere vil ha det. Hvis dere vil ha det, så får vi kanskje vurdere å kjøre det på neste video. Så på gjensyn, folkens. Takk for i dag.